Ok, det her er staget. Bare så det er sagt. Jeg får litt vondt av å se på det, sånn som det er nå. Men det er ofte jeg kommer på besøk hos folk som har så mye ute på den lille benkeplassen de har. Rett og slett fordi de ikke har plass i skapene eller skuffene. Og de har liksom ikke noe annet valg enn å ha ting fremme. Og da kjenner jeg at jeg får helt vondt inni meg. Jeg har bare lyst til å begynne å kaste og rydde med en gang. For det første, hvor vanskelig er det ikke å vaske den benken her nå? Du må flytte på 40 produkter for å komme til. Og hvis det er så mye på benken, da lurer jeg på hvor mye som faktisk er inne i skapene. Vi fungerer selvfølgelig forskjellig. Noen liker å ha ting fremme. De er litt mer visuelle, og de må ha liksom alt foran seg. Mens andre liker å ha ting gjemt inn i skaper. Så her kan man selvfølgelig organisere etter hva slags personlighet man har. Men det første jeg har gjort her er jo faktisk å kvitte deg med ting. Og hvis du ikke har plass i skaper, rydd skapene dine. Kast ting der også, så du får det her inn i skapene dine. Hvis du ikke har plass i skapene fremdeles, kast litt mer. Spesielt vi jenter pleier jo å pådra oss en hel del produkter som vi kanskje er kjempemotiverte for å bruke en periode i livet vårt, og så dabler det av, og så blir ting stående. Sånn som jeg hadde masse sånn håroljer, sånn Moroccan oil og sånn, som var veldig populært for en lang stund tilbake. De kostet jo ganske mye penger, derfor så hadde jeg ikke lyst til å kaste dem. Men når jeg flyttet, så tok jeg en ordentlig opprydning. Det står bare og tar opp verdifull plass, som du kan bruke til ting du faktisk bruker. Og hvis du har så liten plass da, at du må ha ting fremme, så vil jeg i hvert fall prioritert å ha det jeg bruker daglig. Resten kan inn i skap. En annen ting som kanskje tar opp mye av plassen din er håndklær. Håndklær som er stygge og som du egentlig aldri bruker fordi de er helt utvasket og ødelagte. Kast de, eller riv de opp og bruk de som vaskekluter, altså bare kvitt deg med de. Kanskje du har en kontorpult sånn som det her. Her er det sikkert masse regninger og papirer som du skal ta vare på. Få de organisert, kast det du ikke trenger, kast kvitteringer som ikke er verdt noe lenger. Kvitt deg med sånne enkle ting som faktisk ikke har noe å si. Som du ser så må jeg også egentlig rydde litt inn i her, fordi jeg har også bare stappet ting inn i her og har egentlig ikke noe system i det hele tatt. Så det står på lista mi da. Noe jeg også var streng på da jeg flyttet var å rydde opp i skoene mine. Du har helt sikkert noen høyhælte sko som du aldri bruker fordi de er ubehagelige, de er vonde å gå på og de er alt for høye til å faktisk bruke. Jeg hadde helt skodilla før og kjøpte masse sånne høyhælte sko som jeg aldri fikk brukt, fordi når er det man kan bruke 10 cm høye hæler? Cirka aldri. Så nå sitter jeg kun igjen med de skoene som er behagelige og som jeg faktisk bruker. Så har du kanskje bursdagskort du har fått, sånne minner som du vil gjerne ta vare på, men som bare ligger liksom inn overalt hvor det er plass. Ofte så får man kort hvor det står gratulerer så mye med dagen, hilsen den og den. Det er kanskje ikke sånn veldig vitsig å ta vare på, eller? Så her kan du gå gjennom og ta vare på det som faktisk betyr noe for deg, og du kan med god samvittighet kaste resten. Dette er et problem jeg ikke har, jeg har egentlig for få bøker, men hvis du har sinnssykt mange bøker da, så kan du kvitte deg med de som du har lest og ikke var noe spesielt glad i. Så får du plass til andre ting du kan ha i bokhylla i stedet. Jeg tror alle hjem har et eller annet sted hvor de har masse ledninger og drit som bare blir liggende, og som man aldri bruker, fordi det følger med ledninger til så å si alt du kjøper. Ta vare på et par stykker som du vet du kanskje får bruk for, men kvitt deg med resten. En annen ting som kan ta mye plass er glass og skjetter og fater og boller og alt sånt da. Få rydda opp her også, og kanskje du får frigjort mye plass som kan heller brukes av ting fra kjøkkenet. I kjøkkenet så kan du jo gå gjennom alle sånne maskiner, elektriske ting som du har. Kanskje du har en popcornmaskin stående, en iskremmaskin, ting som du faktisk aldri har brukt, som bare står og tar opp masse plass. Det kan være noe du kan selge, for eksempel, eller så kan du bare gi det vekk. Samme med kjøkkenverktøy og kniver. Her har jeg også tatt en skikkelig opprenskning og kvittet meg med ting som jeg har to eller tre av, som vi ikke trenger. Kanskje du kjøpte te en gang som du ikke likte, som bare blir liggende her og tar plass. Kvittet med det. Det samme kan du gjøre med matskuffene dine. Gå gjennom alt og se om det er noe du kan kvitte deg med her.
noe folk kanskje som regel har mye av, er sånne oppbevaringsbokser, noen Tupperware-ting. Du trenger faktisk ikke 14 000 forskjellige esker. Så her også er det mulig for downsizing. Så har du kanskje en del kjøkkenkluter og håndklær som du ikke bruker lenger. Her kan du jo kvitte deg med noe. Sliter du med å holde styr på mailen din, og at du får masse sånne reklame hele tiden? Så som her så får jeg ofte fra Vita. Da går du bare i bunn, og her står det alltid, ja, dersom du ønsker ikke lenger å motta nyhetsbrev, bla bla bla. Klikk her. Så står det her, nyhetsbrev, pause. Ja takk. Lagre. Hvis du gjør det på alle sånne reklame-e-poster, så blir det plutselig ikke så veldig mye i innboksen din likevel. De fleste har kanskje en bunke med blader som de tenker at, ja, men det skal jeg sette meg ned og lese en dag. Og så skjer det aldri. Sånn som den. De her er gubben sine, så de tør jeg ikke å kaste, selv om jeg har veldig lyst. Men det er også noe du kan få ryddet opp i. Så er det litt sånn diverse jenteting, eller selvfølgelig også gutteting. Nå skal ikke jeg være diskriminerende her. Som neglelakker. Jeg bruker aldri neglelakker, men likevel så har jeg en del av de. Så her kunne jeg faktisk rydda litt opp i. Kast de du aldri bruker, og de som er gamle og har skilt seg og er ekle. Det samme gjelder også med smykker som du aldri bruker lenger. Her også kan jeg godt ta en liten gjennomgang, ser jeg. Og også med diverse sminke som du aldri bruker. Her har jeg litt sånne ekstra produkter som jeg kanskje bruker hvis jeg virkelig dårlig med til enda. Men mye av det her er også ganske gammelt, og er kanskje på tide å kvitte seg med. Og her ser jeg også en kopp med mynter oppi. Hvorfor de ligger her, aner jeg ikke. De blir jo i hvert fall ikke brukt når de ligger her. De skal jeg legge rett i lommeboka mi, så jeg har de med meg, og kan faktisk bruke de opp. Det du forhåpentligvis har oppnådd nå, er å få bedre plass i skaper og skuffer. Og her kan du da endelig få plass til andre ting som ellers bare ligger fremme og er rot. Hvordan du skal starte med å systematisere hele huset ditt og hva du kan legge hvor, det kommer i neste film. Så jeg håper du vil se den også. Så ses vi igjen da. Ha det så lenge.